President, EU-kommisjonen har foreslått at godkjenning av og tilsyn med visse typer foretak og produkt overføres fra nasjonalt nivå til EU sitt finanstilsyn for verdipapir, ESMA. Rapportering av alle transaksjoner i noterte verdipapir og derivata skal flyttes fra nasjonale tilsynsmyndigheter til ESMA. Hvordan vurderer regjeringen rekkevidda og konsekvensen av de forslagene dersom de vedtas, blant annet for norsk suverenitet? Sanner. Statsråd Sanner. President, Norges tilknytning til de europeiske finanstilsynsbyråene for bank, forsikring, verdipapir, EBA, ESMA og EIOPA ble iverksatt ved beslutning i EØS-komiteen i september 2016. Beslutningene gjennomførte den politiske enigheten mellom EU og EFTA om tilknytning fra oktober 2014. Finanstilsynet deltar fullt ut som medlem i tilsynsorganene, men uten stemmerett. Vår erfaring med Finanstilsynets deltakelse i de tre organene er god. EUs finanstilsynssystem ble etablert i 2011 som ledd i styrkingen av reguleringen og tilsyn på finansmarkedet etter finanskrisen i 2008. EU-kommisjonen foreslo i september 2017 endringer i sitt finanstilsynssystem, som det pekes på i spørsmålet, innebærer noen av forslagene at ESMA skal godkjenne og føre tilsyn med enkelte nye typer foretak og produkter, hvor det er et vesentlig grensekryssende element. Kommisjonen har også foreslått andre endringer. Det er, etter det jeg er kjent med, omfattende diskusjon av forslaget i rådet og parlamentet. Det er derfor grunn til å presisere at forslagene ikke er ferdigbehandlet, og at vi foreløpig ikke vet hva EU eventuelt vil vedta av endringer. Som finansministeren opplyste i spørretimen 9. mai i år, gir vi fra norsk side innspill i diskusjonen i EU om forslagene til endringene for finanstilsynsbyråene. Vi påpeker særlig at det er viktig å bevare den balanserte løsningen vi nå har for EØS-EFTA-landenes deltakelse. Felles europeisk koordinering, slik at regelverket praktiseres mest mulig likt i EØS-markedet, er positivt. Viktige tilsyn tilsier at tilsynet med finansmarkedene primært bør forankres nasjonalt, hvor kunnskapen om markedet er størst. Det kan samtidig være fordeler ved sentralisering av enkelte oppgaver. Forslagene om overføring av ansvaret for godkjenning og tilsyn fra nasjonalt nivå til EU-nivå gjelder en begrenset del av de nasjonale finanstilsynenes ansvarsområde. Vi vil videreføre gode løsninger for norsk tilknytning til de europeiske finanstilsynene. Vi kan ikke fristille oss fra den utviklingen som skjer på finansområdet i EU. For å legge til rette for et velfungerende norsk finans- og kapitalmarked, må vi derfor finne løsninger innenfor EØS som legger til rette for norsk deltakelse i tilsyns organene innenfor våre rettslige rammer. Finansministeren gir i møter med sine kolleger i EU uttrykk for disse synspunktene. Regjeringen vil fortsette å fremme norske synspunkter i den pågående revisjonen. Gjelsvik. President, det som Stortinget gjorde for 2 år siden var å legge norsk finanstilsyn inn under EU sine beslutninger, og nå ligger det for forslag fra EU-kommisjonen å utvide myndigheten til EU sitt finanstilsyn på nye områder. Så sier statsråden her at det er viktig å ivareta nasjonal rådrett på en del områder, men det kan være fornuftig å avgi suverenitet på noen områder, og da vil jeg be statsråden om å konkretisere hva han legger i det, på hva slags område det gjelder, og konkret til det som jeg stilte spørsmål om. På de områdene som gjelder godkjenning av og tilsyn med visse foretak og produkt, mener en fra norsk side at det er fornuftig at det er den kompetansen blir lagt til EU, at det ikke er Norge som fortsatt skal gjøre det, og tilsvarende at rapportering skal gå til EU sitt finanstilsyn, og ikke til norske finanstilsynet. Statsråd Sanner. President, representanten har et veldig ensidig syn i denne saken og ensidig vektlegging. Det er viktig at vi også har det store perspektivet, både hvorfor denne reguleringen har kommet på plass, nemlig kjølvannet av finanskrisen, behovet for mer koordinering på tilsynsoppgavene der du har grensekryssende oppgaver, men også hensynet til norsk finansmarked, som også må kunne være en del av det europeiske markedet. Så mener jeg at det vil være helt feil
å gå inn i en polemikk nå eller konkretisering av forslaget fra EU, fordi at vi vet ikke hva det forslaget til syvende og sist kommer til å bli. Men som jeg har gitt uttrykk for, vi er positive til felles europeisk koordinering, men vi mener det er viktig med en nasjonal forankring av disse oppgavene. Og vi ønsker også at man da skal ta sikte på en tilsvarende balansert løsning, slik man har i det eksisterende systemet, og vil komme tilbake til forankring i Stortinget når vi vet hva EU går inn for, og når vi har fått vurdert det. President, Senterpartiet har et veldig tydelig standpunkt. Vi mener at det er viktig med nasjonal styring og kontroll over regulering av finanssektoren i Norge. Det har tjent Norge godt, og det er viktig at det blir videreført. Vi mener at det er viktig at vi har en egen nasjonal valuta i Norge, i motsetning til det som statsråden sitt parti har tatt til ordet for Norges del. Men altså, det som jeg spør om konkret er jo en vurdering av de forslag som er lagt på bordet fra EUs side. Fra norsk side så må jo være poeng å gi uttrykk for hva vi mener om det før det vet at EU, når det da fra statsrådens side blir lagt til grunn, at vi bare må følge med på ferden når dette blir vedtatt. Eller er det slik at statsråden mener at hvis EUs forslag er for vidtgående, at Norge kan si nei? Statsråd Sanner? President, nå blander representanten inn mange ulike problemstillinger. Det er ikke slik at Høyre går inn for noen overgang til en annen type valuta. Vi har et forhold til EU i dag som vi er opptatt av å ivareta. For å ivareta de nasjonale interessene, så mener vi at vi er helt avhengige av å ha en velfungerende EØS-avtale. Senterpartiet har et tydelig ja, men også svært ensidig syn i denne saken. Vi mener at det er viktig også å ivareta hensyn til norsk finansnæring. Vi mener at det er viktig at vi også deltar i det europeiske samarbeidet på disse områdene, men ivareta den nasjonale forankringen. Så er det slik at vi gir uttrykk for hva vi mener om dette. Som jeg redegjorde for i mitt innlegg, så gir Norge og finansministeren tydelig beskjed til EU hva som er vårt syn. Og så vil det være slik at når EU har konkretisert hva de faktisk vil gå for, så vil vi foreta en vurdering og komme tilbake til forankring i Stortinget.